Hvis du har med deg noe småtteri, du, så bare gi det til fru Halvorsen når du går, du. Ok. Ja, det lille oss, du. Det er litt av et eventyr, det. Ja, skal vi snakke litt om det? Ja, la oss det. Ja. Unnskyld meg et litt øyeblikk. Ja, hallo? Ja, hei, Bjørn. Hei, hei, hei. Koselig at du ringte. Ja, takk. Jeg har fått alt sammen. Alle tingene. Ja, ja. Jeg er helt overveldet. Det er fantastisk. Hva sier du? Nei, jeg sitter ikke noe jury, jeg, skjønner du. Nei, jeg sier jo ikke. Mm. Du har trodd det hele tiden? Nei. Nei, jeg har ingen innflytelse på penger. Nei, du må ikke tenke på engang. Ja. Og du er dypt skuffet nå. Ja, jeg skjønner. Ja, jeg vet du er prest. Nei, du skal ikke snakke sånn når du er prest, Bjørn. Fysj, fysj, vask munnen din. Tar seg ikke ut. Ta tilbake gavene!